Ja, Kripos på plass I vikingskiv I Hamar, der tusenvis av datafrelse ungdommer samlet på The Gathering, og politiet kommet for å forklare og forebygge fremtidig datakriminalitet. Kripos I år på dataparty The Gathering, som åpnet I dag I vikingskipet I Hamar. De ikke først og fremst på partiet for å avdekke datakriminalitet, men for å forebygge at det skjer. Lastene det og det og det, ikke sant? 5200 unge datanerder skal møtes I løpet av påsken for blant annet å spille spill, utveksle programmer og erfaringer. Ungdommer fra 16 land med I år, og Kripos prioriterer derfor dette arrangementet. Vi her fordi at vi ønsker å drive forebyggende arbeid, ønsker å ha dialog med ungdommen I forhold til rett bruk av data, sånn at de både unngår å og rammes av kriminelle og det at de selv da ikke utøver lovstridige handlinger på internett. Det helt greit det, så lenge de skal ta meg for noe. Ungdommer under 20 år innblandet I de aller fleste sakene Kripos etterforsker. Du vet, reglene for oppførsel på internett ikke veldig klare. Regelverket, lovverket under stadig utvikling, så det nok et behov for å drive informasjon blant de unge. Ja, for det ganske mange som mer dumt på PC-en og sånn. Så de burde få vite liksom, hva de burde ha og ikke burde ha. De har fortalt ganske mye om det, så du burde egentlig vite hva som lov og ikke lov. The Gathering et av verdens største datatreff og arrangeres nå for 15. gang. Arrangørene mener det viktig at datainteresserte møtes og kan lære noe av det. At ungdommen skal lære hva de har lov til å laste ned og hva de ikke har lov til å laste ned, først og fremst. For det vanskelig for dem til vanlig å spørre Kripos eller spørre politiet hva de faktisk har lov til å gjøre. Det ikke alle som har foreldre som vet dette her. Og da det veldig greit at når de på et sånt arrangement som det her, så kan de ha noen å spørre. Men tror du folk flinke til å ringe og spørre politiet og sånn om hva som lov hvis det I tvil? Nei, det tror jeg ingen som cirka.